Det er litt rart hvordan noen ting bare finner veien hit til oss på Lindalandet. Ikke fordi vi nødvendigvis trenger det, men fordi det føles riktig. Og slik var det med denne gamle hestekjerren. Første gangen vi så den, så var det egentlig ikke så mye å lure på. Det var noe med den, noe som gjorde at vi følte at den måtte flytte hit til oss. Den hadde gjort jobben sin for lenge siden, med slitt treverk, jern som har stått imot vær og vind i mange år, og likevel så var det som om den fortsatt hadde noe igjen. Den fortjente ikke å bli stående bortgjemt, den fortjente å bli sett. Og nå står den her, på småbruket, ikke som et redskap lenger, men som en del av historien. For det er nettopp det dette handler om i dag også. Historie og arbeid. For noen ganger går ting i stykker, og denne gangen var det vedkløyveren. Den som egentlig skulle gjort jobben rask, effektiv og enkel, men sånn ble det ikke. Og da er det egentlig bare én ting å gjøre. Gå tilbake slik det ble gjort før. Før i tiden fantes ikke hydrauliske vedkløyvere. Det fantes ikke elektriske motorer som gjorde jobben for deg. Og det fantes i hvert fall ikke noe du kunne trykke på, og så var veden ferdig. Alt begynte i skogen. Tømmerhogst, slik det ble drevet før traktor og motorsag, det var tungt arbeid. Man brukte øks, og senere svans. Trærne ble felt for hånd, hver eneste en. Ofte om vinteren, når bakken var frossen. Det gjorde transporten lettere, og det var mindre skade på skogen rundt. Når treet først lå nede, ble det kvistet, greiner fjernet, en etter en. Så ble stammen kappet opp i passende lengder, og alt med håndkraft. Transporten var et kapittel for seg. Her kom hesten inn, sterk, rolig og utholdende. Lass på lass med tømmer ble dratt ut av skogen, sakte, men sikkert. Og så begynte neste del av arbeidet. Vedhogsten. Når stokkene var kappet i lengder, så skulle de kløyves.
med øks. Ingen snarveier, ingen maskiner, bare kraft, teknikk og tålmodighet. Og det er akkurat det vi må gjøre i dag også. For når maskinen gir opp, så står man der igjen med det som alltid har fungert. Øksa. Det er noe eget med å kløyve ved for hånd. Lyden når øksa treffer, den dype, tørre klangen i veden, hvordan stokken gir etter, eller ikke. For det gjør den ikke alltid. Forskjellige treslag oppfører seg helt forskjellig, og det merker du veldig godt når du står her med øksa. Her på Lindalandet har vi mest gran, og gran er lett å jobbe med. Den kløyver som regel greit, særlig når den er tørr, men den har en ulempe. Den gir ikke like mye varme som mange andre treslag, og den brenner fort. Så gran er fin som opptenningsved og til rask varme. Men ikke nødvendigvis den du bygger hele vinterfyringen på. Furu er litt annerledes. Den er tyngre, og den er seigere. Den kan være mer vrien å kløyve, og spesielt hvis den har mye kvist. Men den inneholder mer harpiks. Det betyr at den gir mer energi enn grana gjør. Den brenner varmere, men kan også sote mer hvis forbrenningen ikke er god nok. Så har vi bjørka. Den som mange regner med som den beste veden, og det er ikke uten grunn. For bjørk har høy tetthet, den gir mye varme per kubikk, den brenner jevnt og lenge, og den er relativt enkel å kløyve når du får teknikken inn. Ja, det er denne teknikken da. Det er rett og slett en arbeidshest i vedbua. Og så har vi osp, som vi også har en del av her, selv om trærne ofte er små. Osp er lett, veldig lett å kløyve, men den gir mindre varme enn både bjørk og furu. Til gjengjeld så brenner den rent og fint. Og den er fin til opptenning og som blandingsved. Så det handler ikke bare om å ha ved. Det handler om å ha riktig ved og vite hvordan den oppfører seg. Når veden er kløyvd, begynner en like viktig del av arbeidet, og det er tørking. Fersk ved inneholder mye vann, ofte 40–60%. Og den vannmengden må ut før veden brenner godt. Og god fyringsved bør ned mot 15–20% fuktighet. Du får bedre varme, mindre røyk og mindre sot i pipa. For når veden brenner riktig, blir asken en ressurs. For den inneholder blant annet kalium, kalsium og andre mineraler, men det forutsetter at forbrenningen er god, og det bringer oss over på noe mange lurer på: gamle ovner kontra moderne ovner. Mange tror at gamle vedovner som etasjeovner er skitne og ineffektive, men det er ikke hele sannheten. Gamle etasjeovner er ofte konstruert slik at røykgassene får lang vei gjennom ovnen. De blir liggende og etterbrenne i flere kamre før de går ut i pipa. Og det gir faktisk en ganske effektiv utnyttelse av varmen. Men de mangler det moderne ovner har: kontrollert lufttilførsel og sekundær forbrenning. Moderne rentbrennende ovner er laget for å forbrenne også gassene som oppstår når veden varmes opp. Det gir høyere virkningsgrad, ofte opp mot 70–80%, og da blir det betydelig lavere utslipp av partikler. Gamle ovner kan fungere bra, særlig hvis de fyres riktig. Men de slipper generelt ut mer røyk og partikler enn moderne ovner, så helt like rene er de ikke. Men en ting er likt, uansett ovn: det viktigste er hvordan du fyrer. Det skal være tørr ved, god trekk og riktig luft.
Det det som avgjør om du får en ren og effektiv forbrenning, og ikke bare ovnen alene. Og det kanskje noe av det viktigste å ta med seg. For det vi gjør her i dag, det handler ikke bare om ved. Det handler om å forstå hele prosessen, fra treet står i skogen, og til det gir varme i huset. Og når maskinene svikter, ja, så står kunnskapen igjen. Øksa, arbeidet, tiden det tar. For det tar tid. Å kløyve for hånden, og stable og bære. Men kanskje det nettopp det som gjør det verdt det. For midt i alt dette så skjer det noe mer. Vi jobber ikke alene, for en liten hånd hjelper til. Lærer, ser og prøver. Og det kanskje den viktigste delen av alt sammen. At kunnskapen ikke stopper med oss, at den går videre. Akkurat som denne gamle hestekjerren, som har fått en ny plass, en ny betydning. Ikke fordi den må brukes, men fordi den minner oss om hvor vi kommer fra. Og hvorfor vi gjør dette. For før i tiden var dette hverdagen. Ikke noe spesielt, bare slik det var. I dag blir det noe annet, nesten litt som et avbrekk. Men kanskje det også noe vi trenger litt av. Å gjøre ting litt enklere og litt saktere. Selv om vi har maskiner, og selv om vi har muligheter. For noen ganger, ja, så fungerer det helt fint med en øks, med en gammel kjerre i bakgrunnen. Og litt ved som sakte, men sikkert finner veien inn i en ny vedstabel. Det tar tid, men det blir gjort. Og til slutt det kanskje det som betyr mest. At man får gjort det som trengs på sin egen måte. Her på Lindalandet. Oi, det var bom, altså. Oi. Den var for stor, jeg. Nei. Det
håper jeg at du liker det du ser. Og hvis, så abonner gjerne. Og takk til alle dere som abonnerer. Og tusen takk for denne gang. Husk også, vi blir alltid glad for en tommel opp. Så takk for nå. Håper vi ses i neste video. Ha det! Da er det lunsj. Ja. Da.
er sterk, altså. Hæ? Skal vi ta den sammen? Ja. Åh, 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 åh. Åh. Oi.